skulle på skolen da, eller kidnappet? Nei, det synes jeg ikke. Det synes ikke jeg. Nei, egentlig ikke jeg heller. Jeg synes ikke det, vet du. Nei, men... Ja, ja, hva var det du sa? Ja, nei, jeg sa ikke noe, da. Jeg tror jeg kom der etter. Ja, hvem fag var dere hadde i dag? Vi hadde sånne der verste ting. Verste ting? Ja, det var kjedelig. Ja, det var kjedelig. Ja, vi hadde også verste ting da. Det var kjedelig. Ja, det var veldig kjedelig. Hva skal du ta helgen? Til helgen, da skal jeg sikkert sitte hjemme på ISR. Hi-hi! Ha-ha-ha-ha! Ja, det vil jeg tro. Men jeg må stikke. Du må stikke. Vi snakkes. Ha da, Kitta! Nei, men da tror jeg skal inn dit. Ha det, folkens! Yo, folket! Drulla! Snipes! Martinsen! Snipes! Hei! Hei, hvor? Hei, Henki! Hjemme, ja. Hva gjorde du der da? Ikke i ESM, vel? Jo. Samme som meg. Jeg kjenner meg. Hihi. Ja. Ha, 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 ha. Er jeg en ekte nerd, vet du? Ja. Sånn er det med oss. Det er det med oss. Ja, det er fælt, men sant. Ja. Jeg lurer på om det kommer noen andre snart, ja. Ja, det lurer jeg på også. Jeg er liksom litt tråkig med bare oss her. Ja, det var litt fælt. Ja. Hva skal vi finne på da, tror du? Jeg vet ikke. Nei. Vi kan ta litt CS etterpå. Ja, det kan vi gjøre. Ja. Nå tror jeg det kommer noe. Du tror det? Ja, jeg har det følelsen jeg har. Ja, da fikk jeg en åndis. Ja. Drulla! Snipe! Drulla! Snipe! Jeg tok feil, ikke? Gjorde det? Ja, du har et problem med tabbe ut da. Ja. Martinsen! Snipe! Ja, Martinsen. Ja. Ja, da. Hva er det du driver med her, ja, Martinsen? Ikke noe å kjede meg. Du har det? Ja. Det var det samme her. Ja. Jeg må stikke, ja, folkens. Du må stikke, ja. Ja. Du er unnopp. Jeg må bare slekke den her, tror jeg. Du må bare slekke den? Ja. Ja, det er sånn. Ja. Prøver å være... Daven. Hvor er folk her? Ja, Daven, der kommer det folk. Ja. Tjena. Hei, folk. Mornings. Henki. Hør jeg leget med folket? Jo, det rusler over. Det gjør det. Så stille det ble. Ja, det ble så mye liv på. Ja, det ble så mye liv på. Morgen. Morgen. Ja, da. Er det noen som henger på CS etterpå, eller? Ja. CS, ja. CS er sånn. Ta CS er enkeltrykk nok nu. .net, faktisk. Nå, null av. Åh. Nei, jeg tror jeg skal være ibbe ditt, ja. Ha da! Ha da! Ha! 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 Hva som skjer her nå? Ikke noe. Om ti minutter så begynner vi å åpne post. Og snart kvitte. Spis litt, da. Ja, men det er sånn, men det er jo på om Ole kommer sånn, da er jeg klar for litt CS, sånn. Nei, jeg gidder ikke å spille for CS, vi ser ikke nå. Vi har da, men jeg gidder ikke å spille for CS. Ole! Ole! Ja! Er jeg klar for CS, Ole? Nei, nei, det er hardt! Ja, vi spiller på gidder ikke, ja. Nei, jeg gidder ikke å suge. Nei, jeg har det ikke. Nei, gå litt, så går vi på GGU. Nei, faen. CS, CS. Ja, ha det bra. Var det stort i? Ja, faen, alle dro. Nei, jeg stikker deg, Drulla. Ja, faen, ja, Martinsen. Jeg kommer tilbake. Ja. Nei, for faen, har jeg skit. Jeg stikker, ja. Ha det den som er her, folk.
Kommer noen andre som den som svarer CS? CS er pisse enormt. Akita, Ole! Snarle! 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 Hvem herre CS? Ja, det var jeg. Det var jeg. Ja, var i faen ikke det. Så gir du så mye på pingdåda, Ole. Kjøp den! Alle! Sjelden bambo nå. Altså bambo. Sjelden du kikker folk og Ole. Kjøp den! Ta Ole bambo nå. Nei, ikke annet. Det blir jo litt litt. Åh, ikke annet om hva som er utenfor troen eier, har du noe? Åh, ikke annet om hva som tror du eier, eller noe sånt. Åh, for det var irriterende. Ja, irriterende. Siden jeg er noe gråt ut. Men, hvem er det som eier CS-ene dere to? Nei, jeg er selvfølgelig litt kutt. Ja, da. Ja, ja, da. Ja, det var det. Nei, nei, det er meg. Ja. Det er sånn, du eier aldri. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, kikker. Noen som har noe skiter, altså. Åh, jeg ser ordet. Jeg skiter ikke! Ja, vel. Hei! Hei. ASL? 17 jente Sarsborg. Er du sexy? Ja. Cybersex? Ja. Det var koselig å snakke med deg også.